Takk, president. Det var representanten Fasteraune som fikk meg til å både høre at representanten har Østfold-dialekt, har vokst opp i det vi kaller for Sarpsborg, og er opptatt av distriktene. Og så nevnte han ikke Rakkestad Airport. Og det tenker jeg at det må jeg gjøre, fordi i dag har jeg vært på Rygge militære lufthavn sammen med statsministeren, og ser også utviklingen som er der, og hvilket potensial som er der. Og jeg er nok en av de også som ikke har gitt opp på noen som helst måte å få tilbake en sivil aktivitet på flyplassen. Men mulighetene er mange med den infrastrukturen som er der, og som bygges. Og Rygge Airport har også vært i departementet, ikke med denne statsråden, det er mulig uten at jeg vet det, men med tidligere statsråder, for å vise frem det mulige alternativet som kan være til Kjeller, fordi det er et viktig miljø på Kjeller, og de også kulturhistoriske verdiene som ligger i de flyene som skal tas vare på for fremtiden. Og Rygge Airport er for mange en ukjent juvel, men den ligger tett på Rudskogen Motorsenter, og for oss som er glad i krom og diesel og bensinlukt og nikkel og det ene med det andre, så er aktiviteten på Rygge Airport ganske stor. Det er et store selskap som faktisk kartlegger hele Nord-Europa for kartoppmåling, og i tillegg så er det en veldrevet småflyplass som også har et potensiale for utvidelser med relativt, i denne sammenheng, små midler. Men allerede nå så er det muligheter i kombinasjon med Rygge. Så jeg hadde lyst til at denne debatten, siden jeg også ser at min medrepresentant fra Østfold er forslagsstiller bak dette representantforslaget, så tenkte jeg at for skams skyld så må altså Rakkestad Airport nevnes. Siden Senterpartiet og Fasteraune er opptatt av distriktene, så er Høyre som kjent da heller ikke noe tilbake for å tenke denne mulige kombinasjonen når vi skal løse de utfordringene som ligger på Kjeller og avvikling av Kjeller. Og så vil det jo være en annen viktig ting, gitt at man skulle velge en kombinasjon av Moss lufthavn eller Rygge militære fly, eller Rygge flyplass som det nå heter, så vil det også være en katalysator ved en mer aktivitet for å kunne komme opp i det som var tidligere en sivil aktivitet som eierne fortsatt arbeider med.